Å etterligne andre for å skjule hvem vi egentlig er, det gjør vi nok alle fra tid til annen. Men hva gjør det egentlig med oss dersom vi aldri får vært oss selv helt og fullt ut? Velkommen til deg, Margrethe Gleditsch. Tusen takk. Margrethe, du er psykologspesialist, og du er særlig opptatt av følelsenes betydning for vår psykiske helse og for våre relasjoner. Mm-hmm. En av fem sier at de ikke har noen å vende seg til når de har det vanskelig, og flere er ensomme nå enn før pandemien, det vet vi. Mm. De fleste har et nettverk rundt seg, men sliter fremdeles med å liksom opprette ordentlig kontakt eller connections med andre. Hvorfor er det sånn? Jeg tror jo at vi kan på en måte skille litt mellom det som er mer sosial isolasjon, altså mangelen på arenaer, mangelen på nettverk, og det som mer er den indre prosessen som har med ensomhet å gjøre. Mm. Som er at selv om jeg har noen rundt meg, så tør jeg på en måte ikke å komme ut og vise fram meg selv sånn som jeg er, og da skaper den avstand som gjør at den kontakten blir på en måte ikke ekte. Man ser mer det jeg viser fram, og ikke det som egentlig er viktig for meg, eller det som jeg egentlig trenger innerst inne. Vi lager en sånn presentasjon, eller vi lager en fasade. Ja, og det gjør vi jo alle sammen. Vi trenger jo til en viss grad å gjøre det. Vi kan jo ikke alltid, hvis vi skulle gått rundt i alle situasjoner og vise fram alt. Kunne vært seg selv hele tiden. Det kunne blitt litt mye. Mm. Så til en viss grad så trenger vi å kunne gå ut der i verden og ha litt masken på, i hvert fall noen ganger. Mm. Men det kan bli litt mye av det gode, og da blir det en sånn indre isolasjon, hvor det som jeg dypest sett føler og trenger og vil, ikke få lov til å slippe ut der til de andre som er viktige rundt meg. Er dette noe du ser mye av i din, du møter jo mennesker som føler på dette her? Ja. Er det noen generasjonselementer her? Ja, det tror jeg nok. Jeg har en sånn håp for den oppvoksende slekt at vi, jo mer vi snakker om følelser, jo mer vi normaliserer det og viser fram det som er vanskelig, jo lettere blir det å faktisk være ærlig om sånn som vi har det. Mm. Så jeg tror absolutt at ting er i endring. Men jeg tror også at det er en sånn veldig personlig og veldig sårbar prosess egentlig for hver enkelt av oss, å tørre å ta det der skrittet med å komme ut og ta sjansen på at du skal bli tatt godt imot. Mm. Mm. For det høres ut som litt sånn gamle psykologer ville kalt for karakterpanser. Altså, det er noe når du liksom beskytter deg selv fra verden, så stenger du også verden ute, og du stenger deg selv inne. Mm. Er det skammen som er liksom den store, store elefanten her? Dette med at man liksom, hvis jeg tar av skallet og viser meg fram, eller tar bort sløret og viser hvem jeg er, så er det, vil jeg sitte igjen med skammen og utestengelsen. Er det det som er... Jeg tror i hvert fall det er en av de store, viktige følelsene som blander seg inn i den prosessen der. Og du kan på en måte tenke at vi har et helt spekter av følelser som skal hjelpe oss med forskjellige ting. Mm. Hjelpe oss med å få dekket forskjellige emosjonelle behov. Og noen av de følelsene handler mer om hva trenger jeg, og noen av dem handler mer om tilpasning til de rundt. Mm. Og skam og skyld kanskje er de som virkelig hjelper oss med å kalibrere overfor fellesskapet. Mm. Og skyld handler mer om hva vi gjør og ikke gjør. Skammen handler mer om hvem vi er. Altså, det er mer en sånn personlig prosess. Det er sånn eksistensiell greier, eller hva? Ja, jeg tror på en måte at det er kanskje forskjellen da, på å bli avvist på det du viser frem når det ikke er den ekte deg. Da er det prestasjonene dine du som ikke holder mål, eller det du har gjort overfor andre som ikke er greit, at det kan vi få kraftige reaksjoner på det også. Mm. Men det har vi på en måte mulighet til å gjøre noe med. Vi kan si unnskyld, vi kan reparere, vi kan rydde opp etter oss. Mens når den avvisningen går på meg når jeg viser meg frem på mitt mest sårbare, så er det en brutal, brutal smerte som vi kjenner på da, og som jeg tror det skal veldig lite til av den smerten der før vi begynner å legge på panseret. Mm. Mm. Det gjør fryktelig vondt. Mm.
Og noe av det virkelig fiffige med skammen, altså, jeg synes jo ofte at vi snakker om skam på en veldig sånn negativ måte, og det god grunn til det, fordi det kanskje en av de aller vondeste følelsene vi har å kjenne på. Mens den også en utrolig effektiv beskyttelse. Mm. Så den kommer på en måte all avvisning i forkjøpet. Den gjør at vi stenger oss inne før noen andre har rukket å stenge oss ute. Mm. Og sånn sett så den en veldig god beskyttelse mot avvisning. Mm. Den gjør at vi ikke tar sjansen. Problemet med skammen at den blir så veldig selvopprettholdende. Mm. Så når vi først har kjent litt på den guffa der som jeg er ikke god nok, ingen liker meg, jeg er ekkel, ingen har lyst til å være nær meg, altså alt det der virkelig såre vonde, så blir vi veldig raskt opptatt av å ikke kjenne på det igjen. Mm. Men følelsen så innmari ubehagelig. Er dette med at vi lager fasader, altså det at vi etterligner de andre i flokken for å unngå, for å liksom bypasse skammen? Ja, for det er jo på en måte, altså det å tilpasse seg andre er jo veldig ofte en måte å prøve å sørge for at vi ikke blir skjøvet ut. Mm. Og til en viss grad trenger vi å gjøre det. Så de som på ingen måte lytter til skammen eller ikke lar seg regulere av den følelsen i det hele tatt, de kan jo bli helt sånn hensynsløse i måten de turer frem i verden på. Ja, for da har ikke de empati heller. Nei. Det er jo liksom, det er jo en, hvis du er skamløs, er det jo noe som heter, eier ikke skam. Ikke eier skamvett, skamvett et uttrykk Nordpå. Men da har du jo, da ser du ikke andre mennesker heller da. Nei, da ser du bare deg selv. Mm. Og det er ikke noe lur sosial strategi. Nei. Så sånn sett så, vi snakker jo ofte om liksom å prøve å bli kvitt skammen. Jeg tror ikke det går an å bli kvitt skammen. Jeg tror det er på en måte en av de vi har i registret som vi kommer til å fortsette å ha. Mm. Og at det vi kan jobbe med å endre, og som vi må hjelpe hverandre med å jobbe med å endre, er mer hvordan treffes vi av skammens budskap, eller hvordan forstår vi det budskapet. Og det er kanskje der det blir så sårt, fordi skammen hele tiden også motiverer oss til å trekke oss unna. Mm. Så det motiverer oss til å skjule oss, og heller vise at vi er flinke, i stedet for at ikke vi får til. Det motiverer oss til å ta mindre plass, beskytte oss på så mange måter, og så gjør det jo da at når vi ikke får vist fram sårbarhet, eller vist fram at vi føler oss utilstrekkelige, så får vi heller ikke muligheten til å kjenne at andre syns at det er helt ok. Mm. Og kanskje til og med at andre gjengjelder tjenesten og sier, vet du, sånn har jeg det også. Mm. Kom opp i båten sammen med meg, liksom. Mm. Så det er en følelse som isolerer oss fra fellesskapet. Mm. Og det er jo et paradoks, hvis vi tenker at den egentlig er der for å hjelpe oss med å ikke bli utstøtt. Det tenkte jeg også på altså, i perioden i livet hvor jeg har vært slitt og hatt, altså, vært mentalt egentlig, ganske syk og vært i terapi, så har det vært en av de virkelig forløsende liksom åpenbaringen min, der at det jeg føler på nå, det har andre også følt på. Ja. Det er ikke så unikt, det er ikke bare, ikke sant? Og det er veldig, veldig helende. Mm. Veldig helende, og jeg tror det er det øyeblikket av kontakt som vi hele tiden leter etter. Mm. Jeg tror ikke jeg har hatt ett eneste menneske inn på mitt kontor, eller kanskje i mitt liv, som ikke på en eller annen måte har kjent på skam i en eller annen form. Mm. Så det å vite at det er noe vi driver med alle sammen, det er jo også en slags motvekt mot skammens budskap, som er det er bare du som er på denne måten, og ingen vil vite av deg da. Mm. Og du må ha med mest mulig maske hele tiden. Ja. Så det er litt sånn erkjennelse av kollektiv skam, men det er noe annet, men altså erkjennelse av liksom det skammens, at det er noe universelt, det er jo liksom bra og forspill til liksom maskefall, kan man si, eller altså at man kan vise korta litt og vise litt hvem man er. Mm. Helt klart. Men jeg tror for meg er det en av de virkelig viktige endringsmekanismene i terapi eller i relasjon. For det er jo noe med det, hvis du skal være i en nær relasjon, så krever det at det er på en måte to, i hvert fall, som er med i den relasjonen. Og hvis den ene hele tiden har masken på... Det må være minst to. Det kan ikke, bare, det kan ikke være minst én. Det kan gjerne være fler, men minst én er ikke nok. Det må være et møte der. Mm. Og hvis den ene hele tiden har panser eller masken på, så er ikke det en relasjon. Nei. Da får vi ikke ordentlig kontakt. Mm. Og det kan til og med være veldig skamfullt å være den eneste som viser sårbarhet, og så ikke liksom, at ingen kommer deg i møte. Mens det krever masse mot å skulle vise frem og på en måte ta sjansen og stole på at når jeg viser frem hvor teit jeg er, så kommer du og sier, ja, det er helt greit, og jeg er ganske teit jeg også, og da kan vi være sammen om det, og så er det kanskje ikke så teit som det du er redd for. Hva er liksom, hvordan påvirkes vi dersom vi aldri lar maska falle? Altså, hva gjør det med oss? Altså, hva slags effekt har det på oss og på livene våre? Jeg tror det
Jeg tror først og fremst at det skaper en veldig sånn dyp personlig ensomhet. Mm. En avstand til de andre. Og det, under pandemien, for det skjer jo noe i kriser. Da kan vi plutselig i større grad som fellesskap snakke om hva gjør dette med oss. Det blir mer akseptert kanskje, og synes at ting er vanskelig. Altså, det er mye fint med det, at da kan vi åpne opp litt mer. Mm. Men det var mange som sa til meg at de, på en måte, når pandemien var over, så var det nesten litt vondt, fordi noe av den der ensomheten som de hele tiden hadde kjent på når de var der ute sammen med de andre, men ikke i kontakt, mm. den fikk de en litt avstand til når ingen var der ute sammen med de andre. Ja. Ikke sant? Og at det er ikke å være sammen med flokken, men det er å kunne være sammen med flokken på en ærlig måte, som mm. gir oss den opplevelsen av at jeg er ikke så ensom. Og så er det en annen ting som er litt viktig, og det tror jeg handler litt om hva slags tilbakemelding kan vi få. At hvis vi viser oss fram bare med prestasjonene våre og masken vår og hvordan vi fikser ting, så får vi tilbakemelding på hva vi gjør som er bra, men vi får ikke tilbakemelding på at uansett hva du gjør... Det er juks. Det er juks. Det er doping. Ikke sant? Det er det utenpå. Mm. Og så får vi ikke kalibrert det der ekle mellomlaget mellom det der jeg viser fram og det jeg er redd for at ikke du tåler inni meg. Mm. Så det er først når vi tør å gå dit, mm. fortrinnsvis med noen som er snill mot deg og glad i deg, og som du liksom tør å ta sjansen med, da kan vi få de korrigerende opplevelsene av at jeg kan være så udugelig, jeg kan være så elendig, jeg kan være så ekkel, mm. føle meg sånn, og likevel så er det noen der som er glad i meg og som bryr seg om meg. Mm. Er det noen kjønnsaspekter i dette? For jeg føler liksom at det er sånn som jeg har hørt damer si alle år. Sånn, du er ikke nok kontakt med følelsene dine. Jeg vet ikke hvorfor hun ble nordlending, ja. Men det er et eller annet, det er litt sånn kjerringaktig, føler jeg. Litt sånn, du må være i kontakt med følelsene dine. Og det tenker jeg liksom, ja, men jeg er helt enig da. Jeg synes man skal være det. Men hvorfor tenker jeg at det er en sånn damegreie? Nå må du analysere meg i en lynanalyse her, men hvorfor? Jeg mener at det er et kjønnsaspekt her. Ja, jeg tror absolutt det er det. Jeg tror at jenter får mer trening i å snakke om følelser. Det er mer akseptert for jenter å vise følelser. Men det er jo noen nyanser der, og det tenkte jeg litt på når jeg kom hit. Nå skal jeg sitte her som dame og psykolog og snakke om følelser og de myke verdiene. Mm. Og så blir jeg litt opptatt av at det er et helt spekter av følelser. Så det er jo ikke bare tristhet og sårbarhet og frykt og liksom de sånn... Sitte med pledd og tekopp. Ikke sant? Det er ikke bare det. Det er sinne og selvhevdelse og kraft og vilje og interesse og iver. Og det er masse følelser som ikke nødvendigvis er så veldig sånn... Det er storm og trang. Mm. Det er ikke bare... Nei, nettopp. Det er følelser det også. Det er følelser det også, og de er viktige. Alle er viktige. Mm. At det blir litt sånn at hvis vi skal leve et godt liv, så trenger vi å kunne forholde oss til mange forskjellige behov, og hver enkelt følelse hjelper oss med forskjellige behov. Og jeg tror at hvis vi ser på hva slags feedback jenter og gutter får, eller menn og kvinner får, så er det noen følelser som tradisjonelt sett er på en måte mer akseptert. Som blir belønnet. Som blir belønnet hos menn, som kanskje ikke blir hos kvinner. Sånn som hva? Viljestyrke, for eksempel. Mm. Jeg tror at det fortsatt er litt sånn, og jeg kan merke det av og til med mine barn, at akkurat som jeg kan tåle litt mer trøkk fra sønnen min enn jeg kan fra datteren min. Mm. Jeg blir fristet til å liksom, nå må du oppføre deg litt fortere med henne. Mm. Og det tror jeg er et... Gutter kan være litt vildbasser, og hvis jenter gjør det, så er det jo... Ja. Da blir det overskridende. Ja, det blir fortere sånn at vi tenker at de er utenfor normen. Mm. Så det er noen skjevheter der. Så det å være i kontakt med følelsene sine er ikke bare å være i kontakt med... Alle de myke, alle de kraftige også, og det er mer interessant kanskje sånn på individnivå, hvor godt kan jeg bruke hele spektret mitt? Hvor mye av meg er det greit at jeg viser frem? Hvor på en måte akkurat skammen kommer inn som en sånn en indikator da, på hvor mye har jeg fått lov til å kjenne at dette er trygt å være i meg? Man vil jo ikke bedrive oversharing heller. Nei. Nei, og det hjelper skammen også med. Derfor er det veldig godt at gudene har gitt oss noe som heter alkohol. Ja, for da kan vi gjøre det store doser innimellom. Ja, for det er noe med, jeg tenker at det er litt sånn, det er sikkert ikke særnorsk, men det er et eller annet med kanskje den nordiske, eller mer sånn finske tause. Men det er et eller annet med at det er liksom, kanskje det er spesielt blant gutta det også, liksom, enten så er hun helt kjeft,
eller så får du og så får du seg noen drammer, får du hele livshistorien. Det liksom ikke noe plass til det imellom, tradisjonelt kanskje, spesielt for gutta da. Ja, det tror jeg du har rett I. Mm. Og så tror jeg det gjelder mange jenter også. Mm. Fordi, nettopp fordi at vi kan ha en sånn følelse av å være I kontakt og kanskje ikke egentlig være det likevel. Fordi det der innerste det blir fortsatt holdt skjult. Mm. At vi kan ha lett for å snakke om noen ting. Men skammen jo kanskje en av de tingene som det skamfullt I det hele tatt å vise frem at vi skammer oss. Mm. Så det en veldig sårbar ting å slippe andre inn I. Men samtidig den eneste veien ut av det fengselet som det kan bli. Da. Hvis du ikke kan få lov til å vise frem de sidene av deg selv som du redd andre ikke tåler. Det overordnede temaet I dag, Margrethe, dette med utestenging og inkludering. Og dette jo veldig interessant, for her ser vi, skammen det som gjør at vi driver og ekskluderer oss selv. Ja, nettopp det. Mm. Så vi kan lage gode arenaer for å inkludere, men så må vi også sammen både jobbe med å prøve å tørre selv, men kanskje også hjelpe til med å invitere andre til å du, ta så vis meg litt av det der som du ikke egentlig tør å vise fram. Mm. Så kan jeg få gi deg en mulighet til å kjenne at jeg skal ta imot deg likevel. Mm. Og akkurat med skam så kan det være litt nyttig å være førstemann ut på en måte. Mm. At vi kan ikke gå rett fra utrygg til trygg, vi må bygge det. Og vi bygger det gjennom å vise fram litt mer enn det vi egentlig tør. Mm. Og så kjenne at den andre kommer oss til møtene. Mm. Margrethe Gleders, det var veldig koselig og veldig interessant å snakke med deg. Tusen takk for at du kom inn. Takk for at jeg fikk komme.